Alrekke, Alrekke, Alrekke. Men det rekker, ja. 360 no-scope. Hei, helvete! Fuck, shit! Der skottet, ass. Jeg går 360 no-scope. Boom! Det er sånn 360 no-scope. Begynner vi med laggen allerede nå? Åh. Nei, jeg er fint igjen nå. Ja, det var ganske greit først om det. Jeg merket en lag her. Hadde gul lenke i 2 sekunder. Ja, dere hoppet frem, teleportet 3 meter, liksom. Hvor er det vi skal nå, gutta? Nei, vi får bare... Jeg tror inne med vi springer... sør-øst. Jeg kan bare helt ærlig null på hvor vi er, så... Min ide. Incoming! Kablooey! Kablooey! Hvor er det fra? Kablooey er fra Team Fortress 2. Nei, det er ikke der jeg tenker det fra. Hvorfor kommer de lynerslagene så jævlig nærme oss nå plutselig? Jumpscares. Opp høyre, bak. Klassebomber. Klassebomber. Gud, jeg er sint på deg, Tom. Det er faktisk meteoritter, da. I'm out! Kom nå, ikke kom her og motse meg. Hvor faen ble dere? Der borte dere. Jeg bare springer rett ned. Ja, jeg har sett dere. Er skudd? Ja, du har fjomsen bak dere. Altså, doktor Autonasi. Hæ? Ja. Det er et hus, går den ikke vekk. Det er jævla hønsehus, da. Ja, jeg kan enda ligge noe, det føler ikke bra. Ja, kanskje mora di er der. Jævla vitser vi har i dag, også. Mamma. Ah, yes, stor sekk. Jeg synes ikke mamma vitser er kul i det. Synes du vel? Det er mer meg. Ta det, ass. Det er Mermag? Hva er det da? Dermag? Det husker jeg sa første gang jeg spilte Daisy. Wow! Hjelp! Au! Det var Abe. Det var Abe som kastet granat? Jeg ser en bybåt her. Kaster du granat på oss, Abe? Nede på byen og ser en bybåt. Kaster du granat på oss, Abe? Abe, kaster du granat? Jaaa. Hvor gjorde du det? Han kan ikke komme på. Wow! Den der. Oi. Skal vi ned i byen der? Ja, må vi ikke se om vi kan finne oss en bil eller noe lignende, altså. Den der er kloss. Incoming! Incoming! Wow! Spooky scary. Spooky scary, da. Det er en by til venstre, og jeg vet ikke hva som er fremme. Rett frem. Åh! En gjerre! My biggest enemy. Fens. Hvordan er kvaliteten på streamingen egentlig? Utsender. Litt knudrette. Er det det? Bedre enn mye annet. Wow. Det er dere springer, ja. Jeg springer mot byen, holdt du det. Jeg springer ned til huset nå. Kanskje bare nå? Hei. Hva faen, det er Streamception her. Det er hva for noe? Det er Streamception. Hva er det for noe? Stream within a stream within a stream. Ja, fy faen, det tar helt av her. Hvorfor hører jeg sånn der tytt-tytt-tytt-tytt-tytt-tytt-lyd? Spør Alex. Jeg vet ikke. Det tar helt av nå. Ja, nice kompass. Er det jeg som lager den lyden også? Ja, vi sprang faktisk sør-vest. Den er nærmere meg, du lyste om. Du må bare heite rødt her, Vivor. Her ble det lyst, gitt. Map, det er kompass og map. Og da er vi... rett nå for Rodopoli. Så shit, jeg kan ikke klikke. Det klikker helt den.
PC-en din kommer til å starte å brenne snart. Hvorfor ser du på din egen stream da? Det var ikke... Det var ikke med meningen, det har ikke klikket helt. Jeg får ikke stoppa det, jeg får ikke stoppa det i det hele tatt. Dritirriterende. Legger seg. Sykt irriterende. Hva faen? Jeg fant rangefinder. Jeg ler av meg selv, fordi jeg ler på streamet da, ikke sant? Nei, det er ikke noe. Er det mulig? Man, you're a special kind of retarded, man. Herregud. Det blir så dust. Hører du deg dum? Jeg må ikke stoppe det! Jeg må ikke stoppe det ikke! Jeg må ikke stoppe det! Kan du slutte? Jeg må ikke stoppe det! Så dyst! Det er så jævlig dyst! Jeg må ikke stoppe det helt! Jeg må ikke stoppe det! Jeg er glad jeg har skjedd noe med deg, altså. Er det mulig? F! Kan du slutte?